Hvis jeg får lov til å skyte inn noe, så er han faktisk ikke den eneste danske som har skrevet om Bergen. Både Ølensleger og Kumbel, for eksempel. Ja. Det andre du hadde? Jo, det er skrevet av en innfødt bergenser som er utflyttet. Og ingenting er vel som hjemlengsel, og særlig den bergenske hemlengsel, som jeg finner utmerket godt beskrevet i disse strofene av Christian Taranger.